burde vel i hvert fall presentere meg. Ja, hva skal vi si da da? Fortelle at jeg heter Ingeborg, at jeg 26 år, og at jeg kommer fra Hamar. Det som at jeg har så innmari lyst til at de skal klare å skjønne at det her faktisk noe å satse på, for jeg tror at det kunne egentlig blitt helt sjukt kult. Jeg vet liksom ikke hvordan vi skal få dem til da, å legge ordentlig merke til meg. Men det burde dem. Du ikke enig i det? Jo. Det hadde vært kult for meg, og det hadde vært kult for de som ser på. Jeg tror barna hadde digget det. Hallo igjen, jeg tenkte bare å si at du må ha en fin dag. Kose deg masse kveld og bare danse og ha det superkult. Knekkebrød med prim og blåbærsyltetøy. Det sånn hamarkost, som man må spise for å bli stor og sterk. Mm. Hvis vi liksom kan klare å klippe inn litt sånn forskjellig da. Vent da, jeg skal se med hva slags videoer jeg har her egentlig. Hva er det her? Jeg er klart! Dritkult! Det var så gøy å hoppe! Jeg bare kjenner at lufta tok tak! Nok noen videoer av meg, du? Jeg må si Ingeborg skiller seg ut. Hun er en veldig artig dame, da. Jeg spurte henne i sted om hun hadde ADHD, men det har ikke hun. Skal jeg prøve å si noe seriøst? Mm. Hva synes jeg skal si? Kan du ikke bare presentere hva du heter, hvor gammel du er? Det er så akkurat det, er sånn. Jeg heter Ingeborg, er 26 år og kom fra Hamar. Det liksom sånn... Eller sånn... Åja, det gjør du. Hallo og vel møtt i barnteo. Men det er det jeg føler at det kanskje er best når det ikke er så tilgjort. Hvis du skjønner. Da begynner vel egentlig vi å nærme oss slutten. Ha det bra! Så ses vi på intervju. Kan man se den vinklinga? Så du det? Nei. Den var flere, tror jeg.